Velkommen tilbake. Da det 3. desember og tid for et nytt kapittel av Snesøstra. Jeg gikk noen meter til, men Hedrik ropte enda en gang. Jeg mente det ikke, og så hørte jeg springende skritt bak meg. Da snudde jeg meg. Hun sprang så fort at hun nesten fløy og var andpusten da hun nådde frem til meg. Unnskyld, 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 sa hun. Jeg visste ikke hva jeg skulle svare. Kanskje burde jeg også si unnskyld, jeg også. Men jeg forstod ikke vitsen, for jeg hadde uansett ikke tenkt å ha noe med henne å gjøre. Jeg må hjem, sa jeg. Må du virkelig det, sa Hedvig. Jeg har lekser, sa jeg. Det jo fredag, sa Hedvig. Ekstra lekser, sa jeg. Masse helgelekser. Det noe nytt læreren har begynt med. Men jeg tenkte kanskje vi kunne bli venner, sa Hedvig. Venner? Det høres antagelig veldig underlig ut, sa Hedvig, men jeg tror vi kommer til å angre forferdelig voldsomt begge to hvis vi ikke blir venner. Vi kommer til å ønske det ugjort resten av vår levetid hvis vi forlater hverandre her nå. Og, sa jeg, ugjort resten av vår levetid? Denne jenta var helt klart det merkeligste mennesket jeg hadde truffet noen gang. Så derfor synes jeg at i stedet for at vi forlater hverandre, så kan du bli med meg hjem, sa hun. Ja vel, sa jeg. Plutselig smilte Hedvig igjen. Det var virkelig et enormt smil og umulig å ikke smile tilbake. Vi kan lage kakao, sa Hedvig. Kakao, sa jeg. Det var nesten litt skummelt at hun foreslo kakao, for det var jo faktisk, som du kanskje husker, det aller beste jeg vet. Og jeg har pepperkaker, sa Hedvig. Pepperkaker, sa jeg, og kjente hvordan det rumlet i magen. Pepperkaker forresten også noe av det beste jeg vet, særlig sammen med kakao. Det ikke langt, sa Hedvig. Jeg bor rett rundt hjørnet, i Fjordveien 2. Ok da, sa jeg. Jeg kan kanskje vente litt med leksene, siden du har kakao. Og sånn gikk det til at jeg ble med Hedvig Hansen hjem. Huset var gammelt og hvitmalt. Det lå for seg selv i en stor hage, hvor trær og busker var dekket av sne. Fra alle vinduene lyste det varmt, og på inngangsdøra hang en diger krans av granbar, pyntet med et mørkerødt silkebånd. Hedvig åpnet døra og gikk inn. Hallo? Ingen svarte. De bare ut en tur, sa hun. Jeg satte skoene mine på gulvet. Det stod mange andre sko der fra før. Brune mannesko, svarte damestøvletter og noen guttesko i omtrent samme størrelse som mine. Har du en bror, spurte jeg. Ja, sa Hedvig. En storebror. Jeg gleder meg til du får truffet han. Han så flink til å tegne. Noen ganger forsøker jeg også, og jeg vet akkurat hvordan jeg vil det skal se ut. Jeg har de vidunderligste bilder i hodet, men så klarer jeg bare ikke å få dem ut, forstår du. Forstår du hva jeg mener? De blir bare til harde og stygge blyantstreker og ligner ikke på noe som helst virkelig. Men tegningene til bror min, det som figurene vil hoppe ut fra papir og bli levende. Jeg håper virkelig du møter han en dag, så får du se. Hun tok jakken min og hengte den på en knagg ved siden av sin egen kåpe. Det var så vidt vi fikk plass, for overalt i gangen var det vinterklær, tjukke jakke, skjerf og hue. Velkommen til Villa Kvisten, sa Hedvig. Det aller beste stedet jeg vet om i hele verden. Har huset et navn, spurte jeg. Alle hus med respekt for seg selv bør ha et navn, sa Hedvig. Har ikke ditt et navn? Da må du si til foreldrene deres at dere må legge hodene i bløt og snarest finne ut noe ordentlig morsomt. Villa Kvisten så fint, synes jeg. Det i både i Villa og Kvisten, så det nesten så det rimer. Da vi flyttet hit visste jeg straks som en gang at jeg kom til å trives, for et hus med et så korselig navn må jo bare være et godt sted å bo. Ja, sa jeg, det må kanskje det. Når flyttet du hit forresten? Da jeg var liten. Kom, sa Hedvig, kjøkkenet denne veien. Hun tok meg med inn i en lang gang med mange dører, noen sto på gløtt, men jeg kunne ikke se rommene innenfor. Hedvig gikk fort frem til det tredje til venstre og åpnet den. Kjøkkenet var stort og blåmalt og lukta så godt av mat og pepperkaker at jeg ble enda mer sulten. På veggen hang panne og gryte, og ved komfyren sto en diger blomstrete krukke full av øse og vispe. Hedvig var tydeligvis vant til å ordne opp her inne, for nå vippet hun løs en kjele fra en av krokene på veggen, og tok en snurr mot komfyren, satte den på en av platen, fant frem melk fra et digert kjøleskap, kokesjokolade fra en skuff, hadde litt melk i kjelen og slengt opp i noen biter sjokolade og startet å røre med en visp fra den blomstrete krukka. Ble du ofte å lage mat, spurte jeg. Absolutt, sa Hedvig, og særlig kakao. Hun vispet rundt i kjelen uten å søle en eneste dråpe, og så kom hun plutselig på noe. Vi må jo ha krem! Hun gikk til kjøleskapet, hentet en bolle, og den var allerede ferdig pisket krem i. Den fra frokosten, sa Hedvig. Har dere kakao til frokost på hverdager? Nesten hver eneste morgen, i hvert fall hvis jeg kan bestemme. Kan du det da? Ja, hva tror du?
Hun flirte, og jeg kunne se det store mellomrommet mellom tennene hennes igjen. Så helte hun kakaoen over i blå krus og hadde en diger skje med krem i hver av dem. Hun satte et fat med pepperkake på bordet og slo ut med armene. Vær så vennlig å sette deg, min gode gjest. Du aner ikke hvor glad jeg er for å ha møtt deg. Og mens vi satt der på kjøkkenet og drakk kakao med krem og fikk barte store og hvite som på gamle gubber, så tenkte jeg på at det var ikke den eneste som var glad for at vi hadde møttes. Og ikke bare var jeg glad, men jeg hadde på en måte en følelse av at møtet vårt var viktig. Men at Hedvig skulle endre livet mitt, det ante jeg ingenting om. Det var kapittel 3. Kom tilbake i morgen, så får du kapittel 4.